Velkommen til Snorre, Stig van Eijk. Takk for det. Du jo virkelig det man kan kalle stjerne over natten. Ja. Hvordan synes du det Nei, det bare koselig det. Det jo en fin begynnelse, absolutt. Ja, hvordan har du blitt kjent igjen nå på gata, og merker du at du popstjerne? Ja, det blir mye autograf og klemming og alt sammen. Hva sier folk i dag? Nei, det jo, du flink og ja, de spør hele tiden om jeg kjæreste og sånt. Ja. Har du det? Nei, jeg vil egentlig ikke uttale meg om det. Nei, hva synes venner om at du har blitt popstjerne? Nei, de koser seg med det, utnytter meg. Jo. Nei, ja. Får du tid til å være noe sammen? Ja, her har de begynt å klage litt nå, men jeg greier å tilfredsstille dem. Ja. Ja. Hvilke forbilder har du? Jeg har egentlig ikke noen spesielle forbilder. Det vel, jeg hører på veldig mye forskjellig musikk. Fugees og litt 60-talsmusikk og litt sånn. Får du inspirasjon av det? Ja, absolutt. Hvordan er du skriver en sang? Nei, det kommer kanskje på noe, eller melodi, en fin melodi, og så kommer teksten etter hvert. Lager du både melodi og tekst selv? Ja, det gjør jeg. Hva skal du gjøre nå, frem mot 29. mai, da er det finale i Jerusalem? Nei, vi holder på å spille inn album nå, så det blir nok mye jobb med det. Men ellers kommer jeg til å ta det helt med ro. Når er det albumet kommer ut? Nei, vi har ikke helt bestemt den, vi prøver å få det ut så fort som mulig. Jeg lurer på den streken du har her. Ja. Hvorfor har du det? Nei, det er litt image. Det er symbol på fart og spenning. Ja. Siste spørsmål. Hva gjør Stig van Eijk om 5 år? Nei, han er vel på hitlisten internasjonalt, kanskje. Ja. Da får du ha lykke til videre, og i hvert fall i Jerusalem. Tusen takk for det. Du skal ikke gå enda, for du skal nemlig spille Living My Life Without You først. Ok. Something is missing.